En aktuar jobber med å beregne ulike risikoer innenfor forsikring. Så kan man enten jobbe med å beregne prisen på en forsikring, altså hvor mye forsikringsproduktene våre skal koste. Eller så kan man jobbe med det som jeg gjør, som heter reservering, og da beregner man hvor mye penger man må holde av for å kunne utbetale erstatninger i fremtiden, da. Jeg visste ikke hva aktuar var da jeg startet å studere, men jeg valgte en studieretning som passet med mine interesser og de fagene jeg likte best da, fra videregående. Fra denne grafen kan man se at noen ligger under null, og noen grafer ligger over null. Så det vil si at på noen perioder så beregner vi litt for høy sum, mens på andre perioder så beregner vi litt for lav sum, da. Og det, jeg var veldig glad i matematikk på skolen, og så hadde jeg lyst på en jobb innenfor økonomi. Og da valgte jeg et studieretning som heter matematikk og økonomi. Og så fant jeg egentlig ut videre derfra at man kunne bli aktuar, og hadde en deltidsjobb i forsikringsbransjen, hvor jeg tenkte at forsikringsbransjen, det virker som et fint sted å jobbe. Det beste, synes jeg, med å jobbe som aktuar, det er at man kan jobbe med tall og data, og man kan gjøre analyser og sette dataene inn i modeller og gjøre forskjellige beregninger. Så har man varierte arbeidsoppgaver, noe rutinemessig arbeid, noe i prosjekt, noe selvstendig og noe samarbeid. Og så kan man også forme oppgavene litt sånn som man vil, da, så man har stor frihet som regel. Noen oppgaver kan være litt overveldende noen ganger. Det krever litt tålmodighet og litt stayerevne og løse forskjellige problemstillinger. Men det er også litt av spenningen med å gjøre de beregningene, at man faktisk ikke vet helt utfallet.